Velkommen til en ny video på min kanal. Det har blitt veldig mye frem og tilbake med det her viruset, og mye hjemmekontor, masse mer enn jeg hadde forventet. Jeg går på en måte bare og venter på at vi skal åpne igjen, sånn at jeg kan trene skikkelig. Og med all den her hjemmekontoret, og masse mindre trening, eller mye mindre trening på det nivået jeg gjorde før da, så har jeg også begynt å få litt smerte i ryggen, og kjenne liksom at hele kroppen bare er masse svakere enn den var før. Nå som man sitter masse, går kanskje ikke like mye rundt og beveger seg og drar hit og dit og farter mellom og ikke trener med like mye vekt som man kanskje gjorde og sånn, så er det jo kanskje ikke så rart at man også får litt smerte. Så de gangene jeg har kjent noe issues rundt i kroppen har jo vært når jeg startet på studiet, hvor jeg plutselig satt masse mer enn jeg var vant til. Og nå når korona har vært i ett år, og jeg har trent ganske mye mindre og litt annerledes enn det jeg vanligvis kanskje ville gjort. I denne videoen skal jeg vise dere en sånn stretcherutine jeg bruker å gjøre på hjemmekontor, sånn at jeg får bare ristet litt i kroppen og kjent at den lever og ikke bare er som en sånn sakkosekk borte i sofaen her. Så jeg håper dere liker denne videoen, og hvis dere gjør det, så husk å gi meg en liten tommel opp, og gjerne abonner på kanalen min, så skal jeg lage masse mer sånn her.
I think I'm slow, lonely. I think I'm crazy.
På at arbeidsdagen, eller skolehverdagen, eller kvelden, eller uansett hva du gjorde denne, blir litt bedre. Takk for at du så på. Gi meg gjerne en like og en kommentar, og abonner gjerne på kanalen min, så blir jeg veldig glad. Ha det!